Nå blir det bra til nå. Ja. Men jeg ser det. På nivået. Du forstår sånn, så. Ja. Du en frihetsboy? Ja, jeg har det dømt på deg. Jeg har selv bedt dømt på tidligere. Jeg er litt trygg med barn. Det viser dårlig glass. Du finner ikke ut av det, jeg vet ikke hva jeg gjør. Det ble noen melder. Ja. Det er fint her, ja. Det var en påskud, for sånn. Ja, vent. Det var ikke noe tvil en gang. Takk for det.
Hva står det på klokka? 35, 38. Ja, 37. På kamera. Bra, ja. Så da, hva gjør vi? Bra gjort å være, altså. Strekk dem litt, prøv å slå inn noen bak dem. Ole søker litt bak dem når vi står sånn. Ole må gjøre det. Hei, hei, hei. Bra. Bra var det. Vi står alene. Han er mye før, ja. Vært vann av banen. La være vann av banen. Derfor det går. Gå for sakte, det er det. Vann jo ikke fort. Det Kjør. Bra, Allen. Sånn rønning mening, det er. Ja. Ja, det var veldig opp. Du må være der. Jeg vil ikke vinne der. Vi gjør opp tak den der vi sitter i nærkamp på kroppen. Har du ikke solgt av mye på litt med? Jo. Det var to uten. Ja, vet du, jeg gikk med bikkja i feil, så plutselig kjenner jeg den gul. Kjenner jeg noen gul shorts og gule strømper gående, så på der, og en hvit sukkerunge til å greie. Faen, jeg vet ikke. Og så spurte jeg litt til Lyon, da. Ja, bra til Lyon. Så kom jeg ned, så sa jeg at den huset seg i morgen. Før Kosta, med gul trøye, og da skjønte jeg hvor den kom fra. Det var sånn at jeg hadde gjort. Leder ikke Kosta 2 år? Jo. Så står han hver dag 3 på 10. Rett for busset. Keeperen i livet, ikke hvis han går på en måte å batte med det. Det er kunstig jeg setter. Det er samme stopper at folk ikke klarer på det. Så går helvete! Oi, det der blir vanskelig å gjøre noe med. Du har ikke fått noe mye ut da. Er han forbi? Jeg vet om han kommer forbi der, så jeg... Ja. Han hadde ikke helt oversikt. Får inn Espen, altså. Ja, det blir, det blir, ja, det blir bra. Kaos, det kommer ikke større trusser på. Spørsmål får vi deg, så... Nei, men det er noen sett. Det holder jo med 10 sekunder i gangen av vann, altså. Mm. Og jeg tar den til, så... Ta det, da!
Det blir jo spørre. Det der. Gå ut. Bra! Det var jo litt før. Stavskull 9 etter 60, egentlig. Ja, bra deg! Gå, André! Hva så heter Espen, eller Svein? Espen. Det var bra deg. Det klart jeg skal få to ned til dere, ja. Mikael Paulsen. Og Øyke Nilsen. Hørst, kom her! Det var Joachim Elsøy. Det var trett, ass. Hva er han? Blitt med han, ja. Ja, gå på ball! Hei, hei, hei! Ola! Nå høyer! Nei! Det er bra, gutta! Ja, det är bra. Det är bra. Stäng in, stäng in. Ikke landing. Gå, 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 gå. Kom igjen, ta ifra ball. Bra. Okej, kom igjen. Ja. Det var dårlig med filmen. Hjelp henne da! Ordentlig, ordentlig bort! Stem ned! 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 Hørst på ball! Kom on! Herregud! Kom igjen! Kom igjen! Akkurat som en som har måttet ut med etter det var en gang. Kom igjen! Det var bare det, det er lista din, om man bare gjør det sånn. Nei, det gir jo ikke. Ja, men på akkurat den der. Å gå i rygg. Å gå i rygg. Bare sånn der, men du får ikke en pitt. Hvis du har en pitt. Det er litt tøft, bare. Kom igjen, kvitt! Oh, yeah.